Johanne. Hvor er Espen sin skute? Det er jo den der gresshopp-padda som står der ved siden. Ja. 368 kubikk. Thomas, har du mange kubikk? 500. Er det nok? Mikael, ja, Jan Sverre. Pappa! Jan Sverre. Hvor mange fisk har vi? Onkel har fisk i dag. Jeg har fisk. Du begynner å klare den opp. Det har vært litt sånn oversida, så kanskje det sprekker igjen. Filme skuten min. Der er min. Hva du sier, Thomas? Filme skuten min. Var det ikke den som hadde så lite kubikk? Hæ? Var det ikke den som hadde så lite kubikk?